Andre sesong av NRK-serien Semester med Herman Tømmerås i hovedrollen er her, der vi får et innblikk i unge studenters liv. Hovedkarakteren Erling jobber på Rema 1000, og i serien blir seerne introdusert for flere av butikkjeden sine egne produkter. På pauserommet nyter Erling litt is fra kolonihagen som bare fås hos Rema 1000. Skal det være billig øl? Rema 1000 har bare øl. Ladegård Pilsner får du også kun på Rema 1000. Og er du tørst på noe som ikke gir deg promille? Skal du være blind for ikke å få med deg at taffelvann fra Rema 1000 tydeligvis er greie? På Fadderfors i parken, på universitetet, på lesesalen, på date, og når du henger med gutta. Skulle du søle litt alkoholfritt øl fra Grans Bryggeri, eller noe billig middag på skjorta, har Rema heldigvis vaskemiddel også. Og fun fact, den sympatiske sjefen i butikken er faktisk kjøpmann for en Rema 1000-butikk i virkeligheten også. Det har ikke noe å si for meg. Det er det du viser til meg.